Hei og velkommen til Gamer.no. I dag skal vi se på The Witcher 3 Wild Hunt på PlayStation 4. Det det polske spillutviklerne I CD Projekt Red som står bak dette. Det et mye omtalt og etterlengta spill I, til både konsoler og PC nå I 2015. Jeg har runda spillet omsider etter over 100 timer med spilletid. Her har jeg lastet opp en tidligere save på rundt 20-25 timer, tenker jeg. Vi skal gjøre litt oppdrag, vi skal prate med litt folk, vi skal forhåpentligvis slåss mot noen folk, og så får vi se litt av systemene som I spillet. Så nå skal jeg prøve å påkalle hesten min, hvordan den kommer, der ja. Akkurat her så driver jeg med et oppdrag. Jeg prøver å få ut noe informasjon fra en Bloody Baron, som han kaller seg. For å få denne informasjonen så må jeg finne kona og datteren hans, som tilsynelatende var mystisk forsvunnet, men han har ikke helt rent mel I posen, denne baronen. Nei, sånn. Jeg har med noen også, gitt. Han har ikke helt rent mel I posen, så vi får dra og snakke med datteren hans, som befinner seg I en by et stykke unna her. Jeg kan vise dere fort. Her menyen inne I spillet. Her kartet over det landområdet vi befinner oss I nå, som heter Velen. Det også Novigrad, en stor by. Her et slott. Som vi innom helt I starten av spillet. Kaer Morhen, det jo slottet til witcherne. Det en liten introduksjonssekvens der, som vi var innom I hvert fall. Men nå vi I Novigrad. Her det masse små landsbyer spredt rundt omkring, med stort sett ganske fattige og stakkarslige folk som prøver å overleve et ganske tøft landområde. Her hjembyen til denne baronen som vi ute på oppdrag for. Og så skal vi helt over til den byen som befinner seg her. Her ser vi oppdragsmarkøren her. Alle disse spørsmålstegnene som finnes rundt omkring her, det vilkårlige ting som kan oppstå. Det kan være skjulte skatter, det kan være et monsterrede, eller det kan være andre ting som skjer. Så vi kommer nok til å se på noen av de på vei til oppdraget. Nå regner man å bli god venn med Roach, hesten til Geralt I løpet av spillet. Du bruker ganske mange timer på hesteryggen. Jeg har lagt inn en veldig kul liten detalj med at man kan bare holde inne X og følger hesten automatisk veien, sånn som man gjør nå. Ikke noe stor nyvinning, men det gjør det litt lettere å bevege seg rundt omkring. Se her, her kan vi slåss litt. Vet du. Det et av de spørsmålstegnene vi så. I kamp så kan man veksle mellom lette angrep, tunge angrep, og magi, som du ser her. Nå velger jeg en sånn brandangrepp. Jeg trykker på R2, så setter jeg fyr på han stopper drowning her. Og så deler jeg dem I to, sånn et tomt angrepp. Jeg kan gjøre små, korte hopp, sånn som det, eller jeg kan rulle lenger, hvis det skulle være behov for det. Akkurat nå så spiller jeg på denne feien, så spiller jeg på den lett. Ja, den vanlige vanskelighetsgraden vel det. For de som ønsker en liten utfordring, så finnes det høyere vanskelighetsgrader, og det vil jeg absolutt anbefale hvis man har tålmodigheten til det. Det kampsystemet tåler at man får litt motstand, og jeg synes den normale vanskelighetsgraden synes jeg kanskje I overkant lett, men hvis man spiller for historie, man spiller for verden og sånne ting, så er det jo verdt å gjøre det. Der ser vi, da fjernet vi monsterne, da ble det befolket her igjen, da kom det vel båt og sikkert mulighet til å kjøpe og selge noe greier her, og ja, hippura. Geralt, thanks for everything.
Bare hyggelig, kamerat. Jeg snakker om en skjult skatt her også, men jeg vet ikke helt om jeg ser den. Ved å holde inne L2 sånn som jeg gjør nå, så aktiverer man det som kalles Witcher Sense. Da ser man, ja, nå ser jeg det. Alt det som er gult kan lutes. Det jo gjenstander. Det flotte, flotte lyseffekter i spillet. Så er det en nydelig, nydelig soloppgang fikk vi med oss på veien. Generelt sett så er det veldig, veldig bra grafikk i spillet. Det er landområdene man befinner seg i og beveger seg gjennom er varierte og flotte. Lyseffektene som sagt er jo helt, helt rått. Man kan jo bare sette seg ned og nyte utsikten her. Ulempen med den fine grafikken er at ytelsen kan dyppe, i hvert fall på PlayStation 4 da, på denne bilden vi har fått lov til å anmelde her, så er det periodevis så sliter det litt her, ja. Vi skal hjelpe. Og der i kua hans. Så hjelper vi enda flere. Cheap guards! You get your coins worth, even less! Thank you, Witcher. Where would I be without you? Your guards ran off. Louts didn't get the chance, thank the gods. It's them you cut down, waited until we passed the last settlement, then attacked. And to think, I made sure the scoundrels were well armed. We stood no chance against them. Det gjorde du ikke, men jeg kom. Hiring thugs. Aldri stole på neide folk, jo, til det vet du. You can trust to guard a caravan. I cannot afford to enlist anyone permanently. Where do you find these men? Former Temerian soldiers, they claim to be. Of all people, they know the trade. Stemmeskuespill på stort sett alt her er holdet veldig høy kvalitet, altså. Please. Jeg tror man Geralt har litt vel sånn Batman-ish stemme, men greit nok. Han er en harding, så han slipper unna med det. Men både vanlige folk som han møter, akkurat sånn som det her, og til store hovedroller i spillet, så er det veldig... Det holder god kvalitet, og det er liksom lett å la seg rive med av både de små historiene og de større hovedhistoriene. Jeg ser ut som den kryper nå på veien her og borte. God, se. Jeg ser på helsebarnet dem, så er det på et nivå ved siden av dem. Jeg er level 10, så level 9 monster er ikke all verdens utfordring, men jeg har møtt på monstre tidlig, tidlig i spillet som bare har et spørsmålstegn som jeg har prøvd å slåss mot, og det var ikke så lett. Tror jeg omtrent jeg hadde kanskje greid å kile litt med sverdene mine. Han ble delt i to, ja. Kampsystemet synes jeg er bra forbedret. Sammenlignet med i hvert fall toeren, eneren er såpass gammelt, men sammenlignet med toeren er det forbedret. Det er litt kjappere, litt mer... litt bedre respons. Det kjennes ikke så stivt ut som toeren. Animasjonene flyter litt bedre enn de gjorde i toeren, i hvert fall. Så er det litt mer logisk lagt opp. De har gjort et par forandringer som jeg synes er veldig, veldig smarte. Den veien skal vi nå. Sånn er. Jeg synes fortsatt, altså nå har jeg har spilt mye Bloodborne i det siste, og sammenlignet med det så er det, ja, ikke helt på det nivået, synes jeg. Men det er litt samme type kampsystem egentlig. Man må, i hvert fall på det høyere vanskelighetsgradene, så må man passe på å blokke til riktig tid, må man passe på at man har kontroll på alle fiendene. Men så dør man, rett og slett. Nå er ikke det noe å være i det spillet her enn at man bare laster inn siste save, men
Det kan jo ha gått litt tid siden sist, og da... This is too much. Hva har jeg gjort mot dere, da? Det er dere som gikk på hesten min. Out of the way. Hva skal jeg hjelpe dere, da, folkens? Faster. Ja, det kan ikke så lett forstå hvorfor det blir irritert. Jeg ser vi regnene begynner, det er jo også igjen da. Dynamisk vær og tidssystem gjør at det kjennes veldig levende ut den verdenen man befinner seg i, altså det er... Slow now. Der. Jeg tror vi skal prøve å finne en vei inn, egentlig. Her var det. Whoa there, Roach! Non-humans. Det er hva som er her da. Guardian Soldiers, det var ikke særlig noe spennende egentlig. Alle de små kampene vi har møtt på underveis nå er sånne spørsmålstegn som vi finner på kartet her. Men nå, i stedet for spørsmålstegn, så ser du der et monster nest, det var en bandit camp. Og så var det en abandoned site, der var det en gjemt skatt, der var det, den må jeg huske å ta etterpå. Nå begynner vi så smått å nærme oss byen, så skal vi se om vi ikke får snakke med denne datteren. Nå ser jeg, få meg hesten min nå, gå litt fortere her. Kom her, watch. Go, go! Det er jo et krigsherjet land nå, det er krig mellom nord og sør her. Det er mange stakkarslige landsbyer som har blitt fanget midt imellom her, og som har lidet veldig under krigen. Vi ser om det kommer. Slow now, whoa! Tror vi skal over broen her, skal vi ikke det da? Jeg husker feil, ja. Den veien der, ja. Sånn. Som du sikkert ser av filmen nå, så er det ikke stabilt 60 frames her. Det er vær og vind og masse mennesker på skjermen, så lider det litt under dårlig frame rate, og så er det... Det er dessverre sant, men ikke på en sånn måte at det hindrer. Halt! No passage! Case of the plague surface in the city or something? The plague? No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. What kind of pass are we talking about? Well, a normal one. A transit pass. Who issues them? How should I know? I'm a lowly soldier. Underveis i dialoger i spillet så kan man jo ta forskjellige typer valg, og valgene kan ha små eller store konsekvenser på spillet. Det har vært en oppdragskjede litt før det her faktisk, hvor man... kan velge å hjelpe eller ikke hjelpe noen mindre pene hekser. Skal vi se om vi skal prøve å bytte oppdrag, og så skal vi se om vi ikke greier å komme oss inn i denne byen her. Her er jo hovedoppdrag. Siri er jo adoptivdatteren til Geralt. Det er hun vi er på jakt etter. Det er hun vi prøver å få informasjon om også. Her er oppdraget som er aktivt nå. Skulle vi finne Tamara i Oxenfurt. Skellige er et annet sted, et annet landområde, og Novigrad også, som er en stor by. Her er sideoppdrag. Mye av, egentlig på mange måter, det beste innholdet i hele spillet finner man i sideoppdragene. Det er masse gode historier, det er masse tragiske skjebner, men det er mye
mye, mye bra, så jeg anbefaler å bruke tid på de ekstra oppdragene som finnes, for der det veldig, veldig mye bra. Skal vi se om vi finner... Da må vi opp til Novigrad, faktisk. Da vi opp til her, en av de større byene. Ja, da tenker jeg vi lar den ligge til nå. Disse små grønne skiltene her, det fast travel rundt omkring i verden. Hvis du ikke har lyst til å ri sånn som vi gjorde nå, tok jo turen fra den byen her. Og rei langs den fjorden eller elva oppover her til den byen. Jeg vet ikke, det tok vel 5-6 minutter eller noe sånt. Så ser du, det jo masse landområder å utforske her. Det er voldsomt stort, og det er veldig, veldig pakka med innhold. Jeg ser det her, tok et lite raid og fullførte alle spørsmålstegnene nesten. Den der var litt for vanskelig, husker jeg, så den må jeg gå tilbake til. Det er voldsomt, det er spørsmålstegn overalt, og det er plutselig så dukker man på noe helt vilkårlige ting som skjer rundt omkring i verden. Så det er et spill som oppfordrer til utforsking, altså det er veldig gøy. Det er litt av den store styrken til Witcher 3, er nettopp verdenen man befinner seg i. Hvor tett og godt befolket den er, og hvor variert innholdet man møter på er. Nå har du fått en liten smakebit på Witcher 3. Sett litt kamper, vi har sett litt landområder, vi har fått sett både bra og dårlig vær. Jeg skal bevege oss mot lysene der, kanskje, se om det noe spennende. Og det deilig, jeg merker at jeg bruker... Selv om jeg går inn med gode intensjoner om å gjøre masse oppdrag, så dukker alltid opp en ting her og en ting der, som gjør at jeg bruker mange timer på ting jeg egentlig ikke hadde planlagt. Og det er jo bra. Som sagt så runder jeg vel godt over 100 timer før jeg runder godt over 100 timer på å fullføre historien første gangen, og da var det fortsatt masse sideinnhold igjen som jeg bare hoppet over og fokuserte på historien. Så jeg tipper det er jeg sier at jeg brukte 100 timer, så tipper jeg sikkert det er det dobbelte hvis jeg fullfører alt på 100%. Til venstre så ser vi har forskjellige brancher vi kan legge poeng i. Det er combat, science er jo da magien, alkemi, da kan man forbedre trolldomsdrikkene. General, der er det
for eksempel altså de tre jeg valgte da, om å få mer helse. Når man har på seg lett rustning, så får gjøre så gjør man mer skade. Og man får høyere, altså kjappere adrenalin, altså adrenalin i kamper, det fyller seg opp ettersom man greier å treffe fiender, og når man får mer adrenalin så gjør man mer skade. Så jeg har liksom fokusert mye på skade da, og gjøre mye skade på fiendene. Og det man må gjøre er at man må putte disse poengene, man må aktivere de forskjellige evnene man velger her. Og så kan man legge inn noe som heter mutagen, hvis fargen på den korresponderer med fargen på de talentene man har valgt, så får man en bonus. Og ser du, her er det tre røde, en som booster de kjappe angrepene mine, en som booster de trege, sterke angrepene mine, og en som også altså videre booster de kjappe angrepene, det er derfor jeg gjør så mye skade med de. Og så har jeg en rød mutagen som er pluss 10 attack power, men fordi jeg har tre rød så blir det pluss 40. Etter hvert så fyller man jo opp her, så jeg level 30 er vel det høyeste her, ja. Så nå skal vi se, hvor skal jeg legge poengene her nå? Kanskje litt mer angrep da. Jeg liker å booste styrken min først og fremst, for jo kortere fienden lever, jo mindre skade gjør den på meg, tenker jeg da. Jeg tenker lenger enn der. Jeg har ikke aktivert den før, jeg ser, var vel level 12, ja. Neste level får jeg, så per nå så får jeg ikke noe bonus av den før jeg får plassert den inn i treet her. Rundt omkring i verden så finner man noen kjøpmenn som har en type trolldomstrikk som gjør at alle disse poengene blir nullstilt, så kan man legge dem på nytt hvis man har lyst til å prøve en annen bild, eller man ikke er helt fornøyd med poengene man har brukt. Jeg vet ikke, det er nok ikke uendelig mange, men man har i hvert fall muligheten til, hvis man virkelig angrer da, så kan man forandre på det. Og jeg har ikke puttet noen poeng som forbedrer disse magien, disse science-ene, til Geralt. Men det har jeg planer om å gjøre, og se om det går an å spille nesten en type magiker. Grounders igjen, da får vi ta hånd om de da. Kan du bevege deg over vann, under vann, i båt, på hest, du kan løpe. Det er ikke så mange deler av verden man ikke kan utforske på en eller annen måte her. Gjør at det kommer seg rundt på de fleste plasser. Jeg kommer ikke opp der da. Jeg er litt redd for at den veggen der går rundt hele byen, altså. Jeg tenkte jeg skulle snike meg inn igjen da. Det får vi ikke gjort. Meditasjon er jo også her. Det har jo vært i de tidligere spillene. Nå kan jeg velge. Du kan jo meditere i 5 timer. Da får man tilbake litt liv og man fyller på med alle de trolldomstriktene og bombene man har brukt og så videre, og så går dagen. Nå er det soloppgang igjen. Det er litt regn her borte. Litt bedre vær. Da ser vi også atter et eksempel på imponerende lyseffekter i spillet. Nå tenker jeg vi hopper i båten og tar en seiltur, og så sier vi takk for nå. Sjekk ut gamer.no, der ligger altså
både forholdstid til anmeldelse av spillet, og jeg kan vel røpe såpass at jeg liker det veldig, veldig godt. Takk for noe.